Hva stemte du? Det er vel ingen stor bombe at jeg har stått for det synet jeg har hatt hele veien, og at jeg også stemte i tråd med at jeg skulle få fortsette som partileder. Men når flertallet i vårt landsstyre pekte på at vi skulle gå i regjering, så stemte en samlet stortingsgruppe i etterkant for at det skal vi gjøre. Og jeg har også med stor glede følt debatten i vårt landsstyre. Kjell Ingolf Ropstad, som har ledet vår delegasjon, har fått veldig mye skryt for det arbeidet han har gjort med å sikre veldig viktige KrF-gjennomslag. Vi har fått en barnereform, vi tar barnefattigdom på alvor. Vi har fått en likeverdsreform, sikre familier med funksjonshemmede barn, koordinator, en satsing til verdens fattige. Så det er klart det er store, viktige gjennomslag. Du stemte likevel nei sammen med et stort mindretall i KrF. Kan du forklare litt hva det var du var imot? Nei, dette er så enkelt at jeg har hatt et annet syn om vårt veivalg, og jeg mener at vår politiske gjennomslag, det får vi aldri svar på. Det kunne vært enda større i et annet samarbeid. Men nå har partiet gjort sitt valg, og nå skal vi følge opp det. Og vi har hatt en god samtale i vårt landsstyre. Vi går ut som et parti som har vært uenige om denne spørsmålet, men vi kommer til å gå samlet videre. Men naturlig nok ikke med meg som partileder, og det mener jeg også er riktig når vi har tatt et veivalg som jeg som partileder da var uenig i. Du står med blomster i fanget. Hvordan er det ikke lenger å være partileder? Det er klart det er rart og spesielt, men nå har jeg hatt god tid til å tenke denne tanken. Møtet i dag ble som forventet. Vi hadde nok av den samme diskusjonen som vi hadde på vårt landsmøte, men vi følger opp intensjonen fra vårt landsmøte 2. november. Og nå har vi gjort et veivalg, og det blir min jobb å være med og bygge partiet i den retningen og det veivalget vi har gjort, selv om ikke det var mitt valg da, naturlig. Hvordan var det leierskiftet gikk før seg? Det var sånn at vi hadde et landsstyremøte der vi hadde da en votering. I etterkant av det så samlet vi kun vår stortingsgruppe, og da valgte vi enstemmig å følge det. Da det var gjort, så samlet vi på nytt vårt landsstyre. Der holdt jeg en tale til landsstyret, takket alle KrF-ere som har støttet meg i den tida jeg har vært partileder. Det har jeg satt veldig pris på, og jeg synes også de resultatene vi har fått til har gjort Norge til et varmere samfunn. Og så kom jeg med et forslag om et vedtak om at jeg trekte meg som partileder, og Olaug Vervik Bollestad overtar som fungerende partileder. Og det var en god applaus på det vedtaket. Ja, hvordan var mottakingen fra de andre? Var det mye emosjoner i salen? Det er klart at dette har vært en spesiell prosess for KrF. Men jeg synes vi har stått oss som politisk parti. Vi har gjort det i åpenhet. Dette har vært en utfordring som vi måtte avklare. Og nå har vi landet, og nå tror jeg vi som samlet landsstyret også har følt Kjell Ingolf Ropstad på pressekonferanse. Og vi er veldig stolt over Kjell Ingolf Ropstad og den jobben han har gjort. Nå skal Olaug lede partiet i alle fall frem til april. Og jeg ser gode muligheter for KrF, og med det veivalget som jeg ikke var enig i. Det gir oss andre strategiske muligheter, og det må nå partiet utnytte. Er det aktuelt for deg å gå i regjering? Nei, det er det ikke. Og det handler om at jeg gav og var symbolet på de lovnadene vi gav i 2017-valget. Og da var en av mine lovnader til velgerne ikke en regjering med Fremskrittspartiet. Så må jeg også innrømme det at da vi så at vi kunne ikke bli i den posisjonen og vi gjorde et valg, så aksepterer jeg at partiet har tatt et annet strategisk valg. For vi måtte gjøre en vurdering frem mot 2021. Og jeg vil si at Kjell Ingolf Ropstad og Olaug Bollestad står i en annen posisjon til å gjøre det enn det jeg gjorde. Det var jeg som partileder som sto for det vedtaket vi hadde i 2017. Jeg kommer til å gjøre hva jeg kan for å være med og løfte KrF og stå på for KrF, men jeg tror ikke det er riktig for meg, for partiet, at jeg er en av de som går inn i regjering.
det tror jeg også mange som står utenfor vil være enige i den. Heller du fram som parlamentarisk leder? Nå er det sånn at nå skal vi lande hvem som går inn i regjering. Det skal naturlig nok partiet gjøre sine vurderinger av. Der er det naturlig nok Olaug og Kjell Ingolf som må komme med forslag på det. Og så vil de andre posisjonene komme i etterkant. Er du glad for at så mange stemte det samme som deg, nemlig mot å gå inn i regjering? Jeg tror at alle de som har følt KrF har sett at dette har vært en diskusjon som har delt oss på midten. Samtidig så er det sånn at vi har gjort det vi kunne for å følge opp da vedtaket fra landsmøtet. Jeg tror det har vært en ryddig prosess, men den uenigheten den har ligget der. Og den ligger der selvfølgelig også i etterkant av dette. Men jeg tror det norske folk kommer til å se et parti som greier å samle seg, som å... Nettopp det at vi har fått så gode politiske gjennomslag, nettopp at vår forhandlingsdelegasjon har gjort en så god jobb på Granavolden, vil jo gjøre det arbeidet naturlig nok enklere. Og det har jeg lyst til å si, det var en oppfatning som ble delt av de som også var uenige at vi skulle takke ja til denne muligheten. Åtte norske kvinner tok tvillingabort i fjor. Hvor stor seier er det for deg at tvillingabort ikke lenger er selvbestemt i Norge? Ja, dette var en sak som vi tok opp i Stortinget. Vi fikk da kun støtte fra Senterpartiet. Og jeg er glad for det politiske gjennomslaget som KrF har fått i den saken. Jeg tror også mange som ikke deler KrF-syn nettopp har reagert på tvillingabortmuligheten. Og det har vært usikkerhet rundt om det måtte en lovendring til. Nå blir det en lovendring, og det tror jeg det var et samlet landstyre som er glad for det. Nå stemte du nei. Bidrar ikke du da til splittelse i KrF? Jeg tror alle forstår at det var naturlig for meg å stemme i tråd med det som er min overbevisning, og naturlig nok også at ikke det var jeg som skulle stemme meg ut av partilederjobben. Det tror jeg et samlet landstyre har full forståelse for. Så visste vi at denne uenigheten, den trenger vi ikke legge inn under teppet. Men nå har vi gjort et valg. Nå er det endelig. Og vi har følt opp landsmøtets intensjon de har fått mulighet til, og det har vært en åpen, og jeg vil også si en ryddig prosess. Og nå er det landet. Og nå skal vi gå videre. Og jeg tror min jobb er jo å vise at jeg kan være med og bygge et samlet parti inn i den tida vi går. Nettopp med å støtte det lederskapet som nå er der, med da Olaug og Kjell Ingolf. Hva var det som gjorde at du stemte mot? Helt konkret. Jeg tror den argumentasjonen, den hadde norske folk fått hørt 970 ganger i løpet av høsten, og de skal slippe å få den en gang til. Hva var det største nederlaget i plattformen? Så alle plattformen la seier, men de også nederlag. Hva er den største kamelen for dere å svelge her? I kveld så velger jeg å fokusere på de mange positive seirene for KrF. Og så er det helt sikkert litt ulike vurderinger og hva som vi skulle hatt enda bedre på. Men vi er et parti som fikk 4,2% ved valget i 2017. Jeg synes vi har fått utrolig mye ut av de 4,2%-ene når vi ser denne regjeringsplattformen. Nettopp løfte de kristne verdiene, som jeg også sa, en barnereform, bekjempe barnefattigdom, et fritidskort. Kan du drive valgkamp i 2021 for denne regjeringen? Jeg kommer til å løfte fram KrF i norsk politikk. Jeg tror nettopp et parti som jobber for et varmere samfunn, det kan jeg med stolthet gjøre. Og så får valgkampen i 2021 komme, og hvilke posisjoner og muligheter som ligger der, det er lang tid fram. Men jeg mener nettopp viktigheten av KrF i norsk politikk. Den synes jeg vi fikk vist fram veldig godt i høst. Og det kom jeg med stolthet til å jobbe for videre. Var det mye følelser, tårer, støtte til deg på møtet? Naturlig nok så har dette vært en prosess som har gått på dybden. Og det å få lov til å vise følelser, det er jo ikke noe negativt. Hva tenker du om den prosessen du satte i gang når du ser hvor dere står i dag? Det er ting som kunne vært gjort annerledes. Men jeg angrer ikke på at vi satte i gang dette.
Jeg tror både Olaug, Killingolf og jeg er enige om at vi måtte gjøre et retningsvalg. Så var vi uenige om hvilket retningsvalg vi skulle gjøre. Og så tror jeg selvfølgelig hadde jeg fortsatt ønsket at jeg skulle vunne frem med min posisjon. Men jeg tror det var riktig, og jeg tror også det vil stå seg, at det retningsvalget var riktig. Og så blir det da viktig at vi nå kan jobbe godt sammen videre. Og jeg synes nettopp det landsstyremøtet, begge de møtene vi har hatt i kveld, er en veldig god start på det. Men et splittet landsstyre nå, et splittet landsmøte i høst. Hva tenker du om den situasjonen partiet tross alt er i når den nå går inn i en borgerlig regjering? Den uenigheten som har vært i KrF om retningsvalg, den har ligget der fra i høst, og den er ikke borte med vedtakene som gjør det nå. Men nå har vi gjort et valg. Og det gjør naturlig nok at det er partiets oppgave å følge opp rundt det. Og jeg tror vi har fått et godt utgangspunkt med de store politiske gjennomslagene. Men det har vel ikke akkurat Bollestad og Ropstad fått et godt utgangspunkt når partiet er så splittet? Jeg tror både Olaug og Kjell Ingolf er veldig glad for de gjennomslagene vi har fått. Og jeg tror mange ser at et parti på 4,2% har gjort en suveren jobb i de regjeringsforhandlingene som har... Per-Willy Amundsens uttalelser til TV 2 i forrige uke, er det en av grunnene til at du ikke kan gå i regjering med FRP? For å si sånn, mitt ståsted, det var landet lenge før Per-Willy Amundsen uttalte seg til TV 2, men det var jo med på en viss forklaring på det. Hvor heldig er det med 50-50-partiet på en så stor avgjørelse? Vi visste at det var... Men det er forsvarlig med det 50-50-avgjørelse? Ja, vi har måttet gjøre en reell avklaring, og det har vi gjort. Men hvordan skal partiet nå klare å bli samlet igjen etter denne spetsen? Ja, det skal vi vise gjennom å jobbe for de gode gjennomslagene vi har fått i den partiet. Ja, et fritidskort som skal gi alle barn i Norge mulighet til å gjøre som familie med funksjonshemmede barn nyttes særlig godt av med en koordinator. Den type saker, det er det som skal være med på å samle KrF. Hva tenker du om det skiftet som... Han snudde, han var rød, stemte blått. Det som jeg vil si at alle de delene av vurderingen nå var at vi må ta hensyn til det landsmøtet vi hadde. Og jeg opplever at retningen på dette landsstyremøtet, så vårt landsstyre gjenspeiler ikke helt det landsmøtet vi hadde 2. november. Så Tore Storhaug tok en for laget? Nei. Det var flere som gjorde det, og den retningen var, så var det en større oppslutning til å gjøre og følge opp dette enn det var 2. november. Nå tar vi og gir oss nå. Nå er det bra. Takk, takk. Det er litt spesielt med Tore. Nå får han lov til å takke her. Thank you.